Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny vlog. Denne videoen her er sponset og i samarbeid med Sky Agency, som også kalt Stavern. Det er de som skal sende meg til Stavern. Oh my god, jeg gleder meg. Jeg fikk to billetter, så jeg tok med meg Thomas Brun, som skal filme litt for meg og prøve å gjøre denne vloggen her litt kul. Jeg og to andre jenter som jeg vet dere garantert vet hvem er, vi skal først til Tønsberg, og så skal vi sove der. Vi skal sove der fra torsdag til søndag. Men mellom disse dagene så går det sånn nattbusser og sånn til Stavern der festivalen ligger. Vi skal sove på sånn Airbnb. Så en av oss som skal være med har booka dette her. Funnet den billigste plassen i hele Tønsberg. Og der skal vi sove. Så det er ikke sånn superhøy standard, men det trenger vi ikke. Vi skal bare sove der dritings uansett. Så. Men hvis dere er gira på å vite hvem jeg skal reise med, og hvordan denne turen her kommer til å bli, jeg tror den kommer til å bli crazy, så henger vi videre. Hallo, and Thomas. Hei. Det er så varmt her. Hei, ja. Nå er vi på en eller annen sånn her jalla-greier, og vi skal se om vi finner masse sånne kule greier, men... What do you think? Ja. Det var jo sexy den her. Ja, jeg er skitten. Det er stemning. Påske, noen kommer til å se deg med den der. Ja, hello there piggy girl. Come up backstage with me. Ja. Så her er rommet vårt, og Agnete popper her, ja. Nydelig. Det er jo fair å ha det rommet her 3D-en for 1000 kroner. Og vi har eget, nå står det han som eier her, han står og vasker kjøleskapet. Så jeg kan vise det etterpå, men vi har kjøkken og bad og sånt der borte. Og det var mye bedre enn forventet, fordi vi trodde jo at det skulle være bare et rom i en leilighet. Men så får vi jo en hel underetasje, så det er det. Så nå kommer snart Ole og Thomas, og så skal vi feste. Vi kjøpte pizza, men det var ikke ovnen her, men det var mikro, så Agnete har tatt hele fucking pizzaen inn. Ola har kommet. Hei, hei! So, this is my outfit. Jeg kjøpte på H&M i går, men jeg er litt usikker på om jeg skal gå for det her. Jeg fant egentlig en annen topp som jeg ville ha i stedet, men Sara bare... Nei, den passer ikke til kjørtet ditt, så var den her vel. Nei, ikke si det. Du vet jo at du skal putte pizza i en mikrobølgeovn. Ja, men det var jo ikke ovnen her, og vi er sultne. Nå skulle jeg vise sminken din. Ok, la oss stikke. Godt og lov, festivaltoilet. Fytt i hel. Yes, da er vi inne. Endelig. Gira, gira. Det tok lang tid, men nå skal vi finne Sara, Ole, Mathias. Og de nye vennene våre. Mathias og Sigurd. Elisabeth. Hei, bish! Sløp uten gå. Det var sommer, det var sol.
at jeg fikk premiumbånd, så nå er jeg inne i en sånn VIP-lounge. Veldig kult. Vi har liksom sånn sitteplasser og så videre. Veldig deilig. Så nå har Thomas bestilt seg en deilig burrito. Jeg er så gira på bakt potet, så det er det jeg skal prøve å finne. Men burrito er ikke det masse kjøtt? Det er jo ikke noe kjøtt oppi der. Hvor er kyllingen? Ligger underst. Nå er det Aurora som spiller, og så kommer Dua Lipa. Om ikke så lenge. Etter Dua Lipa så kommer, husker ikke. Og så kommer vi Skalipa! I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here you make me smile. You're the solution. Festivalen. Så hun dro klokka 6 i dag til. Nå er Sara på do, og Agnete kommer snart tilbake, sånn at vi kan sminke oss og få oss litt her og sånn, før vi drar igjen. Her er på'n igjen. I dag så er det liksom de store konsertene. David Guetta. Det er det jeg husker. I morgen er det Post Malone. Jeg, Sara og Agnete, vi har sittet i, det var en snill følger av Sara som kjørte oss hele veien til Stavern. Det var så hyggelig. Jeg måtte på do 30 minutter av tiden. Trodde jeg hadde glemt brillene mine. Satt og tisset i 4 minutter. Samtidig som jeg fant brillene som jeg trodde jeg hadde glemt. Beste momentet i hele denne dagen. Så nå er det Stavern dag 2. Kjør! Nå har jeg møtt på to jenter her. Hei hei, Tale! Tale og... Tale og Thea. Veldig, veldig hyggelige jenter. Så nå skal vi på konsert! So you think you were right? Bring it on, bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. It will knock you down. You know there's emotion between us. Don't cry about it. Don't cry about it. You want me to take you in my trust. Oh no. You know
Enda en dag over, og jeg går her med tidenes trøtte typer. Orker ikke innom makkeren engang, for skal hjem og sove da. Det er bra. Party on! Nå er jeg og Sara hos Ole her, og har kjøpt oss mat på Burger, nei, oi, Mac-en. Dette her er Ole sitt hjem, da. Og vi er så sultne, så nå skal jeg spise. Jeg har gått for en veldig naturlig look i dag. Jeg har bare hatt på litt pudder, litt sånn highlight her, og bryn, det er det. Så det var veldig deilig å ha sånn heavy make-up, og jeg føler meg finere uten så mye sminke. Så jeg kommer heller til å gå sånn her. Altså selvfølgelig, jeg synes det er dritgøy å sminke meg, og det er dritgøy å gå med masse sminke og så videre, men jeg synes det ser mye bedre ut sånn her. Han her skal jobbe på Stavern i dag, sammen med Tiril. Så vi skal sitte på med de til Stavern, jeg og Sara. Agnete, hun... De var ikke så gode. Hva er det for? Åja, de på torsdagen. Ja. Så vi skal dra med en halvtimes tid. Det blir bra. Nå skal vi ta den jæveren her. Det var så sykt ekkelt, fordi på toppen der, så må man nesten holde pusten, fordi det går så sykt fort. Så du får skikkelig sånn trykk i brystet, sånn at de snurrer rundt. Ja, nå snurrer de rundt. Og så åpner du øynene når du er helt... Ja, så bare husk, husk. Men den her stoppet på toppen, og bare sto der og snurret, og så ned igjen. Det var helt sykt. Det var veldig gøy da. Hva skjedde? Jeg vet ikke. Ja,
har så vondt i tærne etter at folk har tråkket på dem. Nå så er jeg hos Ole i Tønsberg litt grann. Sara og Agnete har dratt til Oslo, og jeg fikk lov å sitte på med Åknes fordi vi skal hjemme med en vaskemaskin, og broren hans kjører. Så det blir sykt digg at jeg får gratis tur hjem. Det har skjedd et eller annet med kroppen min, det er helt jævlig. Fordi greia er at alle konsertene var jo på en golfbane, eller hele festivalen var på en golfbane. Og på en golfbane så er det ganske mye støv, fordi det er mye sand. Ja. Så når man står der 20-25.000 pers og bare på den sanda, så støver de opp masse sand. Så det vi synes var så gøy, det var sånn hver gang vi kom hjem og skulle liksom ta sminka sånn, så tok vi opp i nesa, så gjorde det sånn, så ble det helt svart, fordi at det er jo så masse støv overalt. Og vi har også pustet inn masse støv, sånn at jeg har skikkelig problemer med å puste, og jeg har dritvondt. Og når vi kom hjem i går, så var vi så jævlig ødelagte. Og når jeg skulle sove, så var det sånn, du vet, når kroppen er sånn dritsliten, så begynner man å skjelve fordi man fryser, og så kaldsvetter man og sånn. Og jeg var sånn i 2 timer før jeg klarte å sovne. Og så våkna jeg sånn litt ut på morgenen, og var helt, eller klokka var sånn 4 eller 5 eller noe, så våkna jeg. Fordi jeg måtte så på do. Og da var jeg så illerød i ansiktet. Og da kjentes det som kroppen min brant opp på innsiden. Jeg var så varm, hele kroppen min var glovarm, og jeg er garantert sikker på at jeg hadde skikkelig feber. Og jeg var, med tanke på at jeg var litt sånn, jeg var ikke beruset, men jeg var litt sånn veldig sliten og litt i ørska. Og da begynte jeg å tenke på, for faen, jeg kommer til å dø, og nå er det helt krise. Så jeg er mer oppegående nå, men jeg har fremdeles dritvondt i lungene, fordi jeg har så mye støv i de lungene. Og det gjør så vondt å puste, og det er liksom, når jeg trekker sånn helt inn, så kjennes det som at man er sånn, du vet som følelsen når man er sånn skikkelig forkjøla. Sånn vondt har jeg i brystet, skikkelig tungt å puste, det er helt jævlig. Så vi har vært og spist på makkeren, og det har vært digg og sånn. Så nå står egentlig jeg og Ole og venter på broren hans, før vi turer til Oslo. Hvordan er formen din? Jeg er sliten, veldig trøtt. Ja. Jeg sov egentlig, jeg la meg sånn i 3 tider, og jeg våkna 12. Ja, da har du sovet 9 timer da. Ja, men jeg er fortsatt trøtt. Ja. Men du er ikke hang. Nei, det er jeg ikke. Du er bare sliten i kroppen, liksom. Mens vi jentene, vi hostet om hverandre, og kødde med at vi kom til å puste opp sånn der sandhaug på, i løpet av natta, sånn at vi har så mye sand og støv inni oss. Så det ble digg å komme til Oslo nå. Ja, veldig. Og sove i egen seng. Men jeg tror jeg avslutter vloggen nå. Jeg håper at dere har likt den. Gjerne gi den tommel om hvis dere har gjort det. Og så snakkes vi igjen i neste video. Hei da! Ha ha ha! Vi ser ha det. Ha det. Ha det. Ha det.